Hva gjør man når man har last stab, triple X? Jo, man tar Sean Evans shake. Just the heat. Hei, og velkommen tilbake alle sammen. Eller velkommen for første gang, hvis det første gang. Jeg vil bare si takker for alle koselige kommentarer på forrige video, og alle nye abonnenter. Fortsett å abonner. Mange av dere som ikke abonnerer. Men til det her er, i dag skal vi faktisk ha en litt etterspurt video. Selveste Last Dab Triple X. Kjent fra Hot Ones, for de som har sett den. Den skal da ligge på rundt 3 millioner scoville. Og da, Last Dabben er da en blanding av tre forskjellige typer. Det er da Pepper X, Chocolate Pepper X og Peach Pepper X. Men, hva gjør man når man har Last Dab? Man må jo gjøre selveste Sean Evans Shake. Kan ikke spise den uten det. Så da er det jo bare å sette i gang. Eller kanskje før vi begynner. Tar en kjapp shoutout til Sir Overkill, som elsker å se folk lide. Da, også meg, tydeligvis. Takk for kommentaren. Bare fortsett å gi forslag til hva jeg skal ta en annen gang. I kommentarfeltet, for dere som har lyst til det. Altid fint med ideer. Jeg har jo da vært på kjøkkenet og marinert litt. Vi må få... Masse last dab. Der her. Her har vi da resultatet. Men last dab må jo ha litt ekstra på. Senke kameraet litt her. Så du faktisk ser at jeg gjør det. Bare flytter unna litt. Stash. Litt stash. Og da tar man på litt ekstra. Det er viktig. Oi, det var en fin klump. Så ser det her enda mer på nå. Så da skal du få se at jeg faktisk tar den der med den ekstra dabben på. Få vært et vinner mitt litt da. Sånn. Dette er jo da den nesten alle kneler på. Jeg synes ikke den er så der, hvorfor ikke de gangene jeg spiste den? Men. Vi prøver sånn her også. Den er god, men at denne skal være så ekstremt sterk, den er jeg ikke helt med på. Men veldig god. Det brenner veldig godt i halsen, det gjør det jo. Man kjenner veldig godt den smaken av sennep også. Men det er vilt at en habanero-saus kan være sterkere enn denne. Det er litt sjukt. Men... God saus. Men, ekstremt sterk? Nei. Det var jo med mat. Vi må jo teste hvordan det er hvis vi får masse inn på skjea. Det får holde. Her. Ses vi. Må jo prøve det her også. Det er bare det er selvfølgelig mye sterkere når man tar en skje. Da kjenner jeg den. Da ble det fort mye varme i panna gitt. Men den er ikke så sterk. Den har ikke vært mye sterkere. Nå er jeg nesten ferdig med en gang. Nå bare ljuger jeg.
Den brenner veldig i halsen. Og på dugga. Ja, den sterk. Spesielt med en skje i trynet. Men, hot ones. Det stab. Triple X. Absolutt. Absolutt verdt å kjøpe. Og smake. Utrolig god saus. Men det finnes mye sterkere sauser her. Det bare var jo mye verre enn den. Men. Sånn er det. Folk reagerer forskjellig. Nå føler jeg at den ferdig, egentlig. Da sier vi bare, vær snill, lik, abonner, del gjerne videoen. Ha det bra.